Ok, da starter vi. Jeg utfordrer, ok. Ødelagt fiendens tårn. Det tror jeg blir litt lett. Ser ut som bomber. Nei, jeg vil ikke ha ridder. Bomber, sånn, cirka nede i hjørnet. Nei, ga det ikke. Så har han bomber bak ridderen igjen etterpå. Så en kjempe. Så en ridder til, egentlig. Prøver å få et sterkt angrep. Det hjelper veldig mye til. Dobbel kjempe. Men selvfølgelig så får man jo mer... Det blir jo høyere liv på tårnet etter hvert som det... Gå videre. En treskiste fikk vi nå, som vi bare åpner. Så det her er hvordan dekket ser ut. Mangler to plasser, siden det skal vi opplåse. Sikkert nå snart. Vente på den, åpne. 12 minutter. Ridder, kan oppgradere den. Og oppgradere piler. Tror jeg vi gjør det på begge to. For å få litt XP. Der, så tror jeg vi tar en kamp til, ja da. Ja. Bare det vet jeg, så bare begynner vi. Plasserer en kjempe, ikke kjempe. Kjempe nedi der. Fortsetter vi med ridder og buskytter. Og så en bomber og så en kjempe. Men selvfølgelig så går eliksiren mye fortere opp på treningsleiren da. Jeg vet det gjelder rask. Jeg har spilt det før, men det er bare veien til arena 9. Enda en treskytte. Sier ikke nei takk. Ikke noe episk der. Trener Jon blir klar til å bli krust. Hvis du ser på kronet, eller på arenatårnet skal være livet, så har det gått opp litt mer. Ja. Så plasserer jeg etter, jeg tror det er en ridder og buskytter, og så en kjempe. Så tror jeg vi tar en bomber etter det tårnet har blitt satt ned. Jeg er ikke sikker, nei. Ja, ridder passer bedre, så det er derfor jeg tok den. Så da, sjekk om vi kan ta tårnet. Selvfølgelig. De fikk ikke engang skade på tårnet, som ikke er en overraskelse. Så bare sparer jeg på kisten her. Trener Klaus. Der har arenatårnet livet har gått opp igjen. Ser du som kjemper i hjørnet, så blir det en bomber. Jeg buskytter. Kommer bak, tenker jeg. Men. Ser du som en kjempe etter at tårnet har blitt tatt ned? Så, vet du, tar vi en bomber. Som sikkert ikke rekker fram en gang. Før det tårnet er da tatt ned. Ja, den rakk fram, jo. Ja, det var den kampen. Kanskje det er her vi får en episk, jeg vet ikke.
Siden når man trykker på sista, skal det stå en episk. Ja, det var den. Bare ser. Trener Trond. Ja. Det er litt dumt at vi ikke kan sende noe tilbake igjen nede i hjørnet, liksom. Når de skriver lykke til og litt sånn. At vi ikke har fått den enda i treningsleiren. Oi, de gjør kanskje litt skade på tålet mitt, de. Ja, for bare gå etter og vi vinner uansett. Da går ridderen ut. Men burskytterne tar det. Det er bra. Ser ut som den ridder til, så tror jeg vi går for burskytter. Nei, jeg tror ikke vi trenger å plassere noe. Jo da. Nei da. Og ja, jeg bruker PC. Til så jeg kan recorde alt sammen og det. Sånn, så skal vi bare vente på den. Åpner vi de andre. Bomber og muskudero. Det kan vi få bruk for. Bomber igjen, bueskytter. Tar den andre først, den episke til slutt. Så skal vi se hvilken episk vi får her da. For heks! Nice. Jeg har lyst på prins, dragunge og skjelettarmé. Og selvfølgelig minipekka, siden de skader veldig mye. Men de er ikke funnet ennå, så nå får vi ta de to siste kampene her da. Mot trener Tim. Og hvis jeg husker riktig fra forrige gang jeg begynte med Clash Royale, så tror jeg det er Boris på slutten eller noe. Ser en heks ned i hjørnet vi da, og så tar vi en kjempe etter fullt av det. Ja, de gjør litt skade på tårnet igjen. Så kommer kjempen der og bomber, så burskytter neste. Nei, musketerer faktisk, siden de har jo ikke prøvd det nå. Da ser det som at vi får det tårnet. Så ser vi den ridder til. Siden man vet aldri når man kan få bruk for det. Der da, tok vi det tårnet også. Veldig bra det. Får vi en treskytte til, ja. Vi skal selvfølgelig hete Wookie. Der da. Så låser vi opp det nå. Tror kanskje... Nei, vi gidder ikke å ta en kamp, men senere også. Men musketer og heks hjalp litt til i denne kampen. Oppgraderer vi bare bomberen her, og selvfølgelig burskytteren. Vil ikke ha det på nivå 1. Gull, bomber, ridder, ja. Det er aldri riktig. Det var Boris, vi måtte... Ja, nå klikket den greia litt, så tror jeg fikser på det nå. Der, ja. Med litt flaks nå, så får vi spart opp nok eliksir til å ta heks og kjempe. Ja, det gjør vi. Oi, det ser ut som at de tar ned tårnet, jo. Oi. Ja, ah, så var det litt sånn lag. Så tror jeg vi får dette tårnet er lett sommerblett. Jeg kjemper en gå bort, men jeg tror heksa og bomberen gjør jobben. Der ja. Ok. Ja, sølvkyste. Hvor første sølvkyste? Nei, gratis å spille, ja, bra. Ok, gratis kiste. Vi får nisser, og en her, arena igjen.
Jeg tror jeg bytter ut nisser mot piler. Ok, men da bare oppgraderer vi pilene. Det er nivå 2. Her er han tårnet 1512, bla bla. Ok, jeg tror vi ender episoden der, ja, med arena jeg. Ha det!